En gang til, få se. Ja, men jeg må... Ble det høl? Ja. Lite høl. Lite høl. Jeg bare... Jeg liksom... Må se, nå er det masse sånn... Ja, det gjør ikke noe. Gjør det ikke? Og så opp igjen, kaste. Jeg må bare døtte den. Sånn? Ja, og så... Det er mange hull. Jeg vet ikke hva, jeg skal fortsette å gjøre dette her, så jeg skal bare kjevle det vanlig. Så. Ja, det er et lite hull her, det må du tette igjen. Flere små hull. Men det ser bra ut. Ja, men jeg må tette igjen disse hullene først. Så ser det bra ut. Hva skjer hvis man liksom steker det i ovnen med masse hull? Ja, jeg tror ikke det gjør noe. Men hvis du hiver fyll på, så går det rett ned på plata, så det er ikke noe fordel. Og er den første pizzaen ferdig, eller? Ok, nå er det ganske jevnt.